tre bukkene Bruse. Det var en gang tre bukker som skulle gå til seters og gjøre seg fete, og alle tre så het de bukken Bruse. På veien var det en bro over en foss som de skulle over, og under den broa bodde et stort, fælt troll med øyne som tintalerkner og en nese så lang som et kosteskaft. Først kom den minste bukken Bruse og skulle over broa. Tripp, trapp, tripp, trapp, sa de broa. Hvem er det som tripper på min bru? Skrek trollet. Åh, det er den minste bukken Bruse. Jeg skal til seters og gjøre meg fete, sa bukken. Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet. Åh nei, ta ikke meg, jeg er så liten. Vent litt bare, så kommer den mellomste bukken Bruse. Han er mye større enn meg. Ok, så gå da, sa trollet. Så kom den mellomste bukken Bruse og skulle over broa. Tripp, trapp, tripp, trapp, sa de broa. Hvem er du som tripper på min bru? Skrek trollet. Åh, det er den mellomste bukken Bruse. Jeg skal til seters og gjøre meg fet, sa bukken. Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet. Åh nei, ta ikke meg, men vent bare litt, så kommer den store bukken Bruse. Han er mye, mye større. Ålreit, så gå da, sa trollet. Rett som det var, så kom den store bukken Bruse. Tripp, trapp, tripp, trapp, sa de broa. Den var så tung at broen både knaket og braket under den. Hvem er du som tramper på min bru? Skrek trollet. Det er den store bukken Bruse, sa bukken. Nå kommer jeg og tar deg, skrek trollet. Ja, bare kom du! Jeg har to spjut, med dem skal jeg stange dine øyne ut. Jeg har to kampestein, med dem skal jeg knuse både marg og bein, sa bukken. Og så røk den på trollet og stakk ut øynene på ham, slo i stykker både marg og bein og stanget trollet ut for fossen. Og så gikk bukkene Bruse til seters. Der ble de så fete at de nesten ikke orket å gå hjem igjen. Og er ikke fettet godt av dem, så er de det ennå. Og snipp, snapp, snute, så er eventyret ute. Pannekaka. Det var en gang en kone som hadde 7 sultne unger, og dem stekte hun pannekaker til. Den lå i panna og este seg så tykk og god, og ungene sto omkring, og gamlefar satt og så på. «Å, la meg få litt pannekaka, mamma! Jeg er så sulten!» sa den ene ungen. «Å, kjære deg!» sa den andre. «Å, kjære vene deg!» sa den tredje. «Å, kjære vene, snille deg!» sa den fjerde. «Å, kjære vakre vene, snille deg!» sa den femte. «Å, kjære vakre vene, gode, snille deg!» sa den sjette. «Å, kjære vakre vene, gode, snille, søte deg!» sa den syvende. Og så ba de om pannekake alle sammen, den ene vakrere enn den andre, for de var så sultne og snille. «Ja da, barna mine, vent bare til den snur seg!» sa hun. «Så skal dere få pannekake alle sammen. Se bare hvor tjukk og fornøyd den ligger der.» Da pannekaka hørte dette, ble den redd. Og plutselig så snudde den seg av seg selv og ville ut av panna. Men den falt ned igjen på den andre siden. Men da den hadde stekt seg litt der også, så den ble fastere, spratt den ut på gulvet og trillet av sted som et hjul ut gjennom døra og bortover veien. «Hei!» Kjerringa løp etter med panna i den ene hånda og sleiva i den andre. Det forteste hun kunne, og barna etter henne igjen, og gamlefar hinkende etter til slutt. «Hei, stopp! Ta den! Hei!» skrek de i munnen på hverandre og prøvde å fange den igjen.
Men pannekaka trillet og trillet, og rett som det var den så langt unna at de ikke kunne se den, for pannekaka var raskere enn alle sammen. Da den hadde trillet en stund, så møtte den en mann. «God dag, pannekake», sa mannen. «Hei, mann Brann», sa pannekaka. «Kjære pannekake, ikke trill så fort da. Vent litt og la meg få spise deg», sa mannen. «Når jeg har trillet fra kone Krone, gamlefar og 7 skrikerunger, så kan jeg vel trille fra deg også, mann Brann», sa pannekaka og trillet videre. Så møtte den ei høne. «God dag, pannekake», sa høna. «God dag, hønepøne», sa pannekaka. «Kjære pannekake, ikke trill så fort da. Vent litt og la meg få spise deg», sa høna. «Når jeg har trillet fra kone Krone, gamlefaren, 7 skrikerunger og mann Brann, så kan jeg vel trille fra deg også, hønepøne», sa pannekaka og trillet som et hjul bortover veien. Så møtte den en hane. «God dag, pannekake», sa hanen. «God dag, hanepane», sa pannekaka. «Kjære pannekake, ikke trill så fort da. Vent litt og la meg få spise deg», sa hanen. «Når jeg har trillet fra kone Krone, gamlefaren, 7 skrikerunger, fra mann Brann og høne Pøne, så kan jeg vel trille fra deg også, hanepane», sa pannekaka, og trillet av sted det forteste den orket. Da den hadde trillet en lang stund, så møtte den en ann. «God dag, pannekake», sa Anna. «God dag, Annevanne», sa pannekake. «Kjære pannekake, ikke trill så fort da. Vent litt og la meg få spise deg», sa Anna. «Når jeg har trillet fra kone Krone, gamlefaren, 7 skrikerunger, fra mann Brann, høne Pøne og hane Pane, så kan jeg vel trille fra deg også, Annevanne», sa pannekaka og trillet videre. Da den hadde trillet en lang stund, møtte den en gås. «God dag, pannekake», sa gåsa. «God dag, gåsevåse», sa pannekaka. «Kjære pannekake, ikke trill så fort da. Vent litt og la meg få spise deg», sa gåsa. «Når jeg har trillet fra kone Krone, gamlefaren, 7 skrikerunger, fra mann Brann, høne Pøne, hane Pane og fra Anne Vanne, så kan jeg vel trille fra deg også, gåsevåse», sa pannekaka og trillet av sted igjen. Da den hadde trillet en lang, lang stund igjen, så møtte den en gasse. «God dag, pannekake», sa gassen. «God dag, gassevasse», sa pannekaka. «Kjære pannekake, ikke trill så fort da. Vent litt og la meg få spise deg», sa gassen. «Når jeg har trillet fra kone Krone, gamlefaren, 7 skrikerunger, fra mann Brann, høne Pøne, hane Pane, Anne Vanne og fra gåse Våse, så kan jeg vel trille fra deg også, gassevasse», sa pannekaka og tok til å trille og trille det forteste den orket. Da den hadde trillet en lang, lang stund, så møtte den en gris. «God dag, pannekake», sa grisen. «God dag, gylte grisesylte», sa pannekaka og trillet videre. «Hei, vent litt da», sa grisen. «Du trenger ikke stikke. Vi to kan gå sammen gjennom skogen», sa han. Det syntes pannekaka var lurt, og så gjorde de det. Men da det hadde gått en stund, så kom de til en bekk. Grisen fløt på flesket. Det var ikke noe vanskelig for han, men pannekaka kunne ikke komme over. Sett deg på trynet mitt da», sa grisen. «Så skal jeg frakte deg over». Pannekaka gjorde så. Sa grisen og tok pannekaka i en jafs. Og da pannekaka ikke kom lenger, er ikke eventyret lenger heller. Og snipp, snapp, snute, så var eventyret ute. Askeladden som stjal sølvendene til trollet. Det var en gang en fattig mann som hadde 3 sønner. Da han døde, ville de 2 eldste sønnene dra ut i verden for å prøve lykken, men den yngste ville de slett ikke ha med seg. Ja, Paul. Ja. Hva sier du? Hva skal vi gjøre nå? Nei, kanskje vi kan dra på slottet og prøve lykken eller noe? Ja. Det gjør vi. Ja.
Men Askeladden får ikke være med. Nei, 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 er du gæren. Nei. Du, Askeladden. Ja? Nå stikker vi. Ja. Du får ikke være med oss. Nei, bare glem det. Du får stikke og grave i aska eller noe sånn som du så flink til. En tulling. Ja. Så dumt. Jeg får gå alene da. Askeladden tok med seg et stort knatrau. Dette var det eneste de hadde igjen etter foreldrene. Askeladden følte ikke at han kunne la trauet stå igjen, så han la det over skulderen og tok det med seg, selv om det var aldri så tungt. På slottet fikk de to brødrene tjene, den ene hos hagemesteren og den andre hos stallmesteren. Askeladden kom også til slottet, men da han spurte om å få tjene, svarte de at de ikke hadde bruk for han. Men han ba så inderlig vakkert at han til slutt fikk lov til å være i kjøkkenet og bære vann til kokkejenta. Askeladden var flittig og flink, og det varte ikke lenge før alle satte pris på han. Brødrene hans derimot var late, derfor fikk de lite lønn og mye straff. Og tror du ikke de ble sjalu på Askeladden da de så at det gikk mye bedre med han? Langt, langt nedenfor slottet, på den andre siden av et stort vann, bodde det et troll. Trollet hadde 7 sølvender, som glittret i solen der de svømte i vannet. Kongen hadde ofte ønsket seg disse sølvendene, og da de to brødrene fikk greie på dette, kom de til stallmesteren og sa, «Visste du det at broren vår driver og skryter av at han kunne skaffe de sølvendene til kongen, eller?» «Nei, sannelig min hatt!» Det tok ikke lang tid før stallmesteren hadde sagt dette til kongen. Da ropte kongen på Askeladden og sa, «Askeladden! Jeg har hørt at du skryter av at du kan skaffe meg de sølvendene. Derfor gir jeg deg denne befaling, og det skal du jammen meg se til å gjøre.» «Men kjære konge, dette har jeg da hverken tenkt eller sagt.» «Å jo, det har du det, og nå som du har sagt det, så skal du jammen meg se til å gjøre det, hører du?» «Ja, ja, hvis det ikke finnes noen annen utvei så. Men kjære konge, la meg få en pose med havregryn, så skal jeg nok klare det.» Askeladden fikk dette, og han la det i trauet han hadde tatt med seg hjemmefra. Trauet satte han på vannet, og han begynte å ro over til den andre siden i det. Da han kom til den andre siden, lagde han en fin haug med havregryn, lokket endene til seg og fanget endene under trauet. Så tok han endene med seg og rodde så fort han kunne tilbake mot den andre siden. Da han var midt ute på vannet, kom trollet ut av hulen. «Har du stikket av meg sølvendene mine?» «Ja, det har jeg», svarte Askeladden. «Ja, jeg kommer hjem med det, hva?» «Ja, det skal du se jeg gjør», sa Askeladden mens han fortsatte å ro over på andre siden. Da han kom tilbake til kongen med de 7 sølvendene, ble han enda bedre likt på slottet. Og selveste kongen sa at det var veldig godt gjort av han. Brødrene hans derimot ble enda mer sinte og misunnelige på han. De la så en plan og gikk til stallmesteren en gang til. Visste du det at broren vår driver og skryter av at han kunne klart å få tak i sengeteppet til trollet, som var både gullruter og sølvruter, og at han kunne hente av dette til kongen? Ja, det er helt sant. Nei, sannelig min hatt! Svarte stallmesteren, og var ikke sen med å fortelle dette til kongen nok en gang. «Du, Askeladden!» sa kongen. «Nå har jeg hørt at du har skrytt og sagt til dine brødre at du kan skaffe meg trollets sengeteppe med gull og sølv på. Og dette skal du sannelig gjøre, eller så skal du miste livet!» «Ja, ja, hvis det ikke finnes noen annen utvei så. Men kjære konge, jeg har hverken tenkt eller sagt dette. Men allikevel gjør jeg det på din befaling. La meg bare få en turu, så skal jeg nok klare det.» Askeladden fikk turuen og rodde over til den andre siden. Så lusket han seg inn i hulen så forsiktig han kunne. Med ett fikk han se et hull oppe på veggen. Da tok han trauet sitt, klatret opp på trauet, tok turuen og heiste seg opp etter veggen til han nådde fram til hullet. Der inne i den lille hulen fant Askeladden gull- og sølvteppet til trollet. Han tok det så med seg og rodde tilbake det forteste han kunne.
Da han var midt ut på vannet, kom trollet ut og fikk se han igjen. Er det deg igjen da, du som tok de 7 sølvene mine? Ja, det stemmer det. Og nå har du tatt sengetipp min altså? Ja, det stemmer det også. Jeg kommer igjen med det da. Ja, det skal du se jeg gjør, sa Askeladden og rodde over til kongens slott. Da han kom til kongen med gull og sølvteppe, holdt alle enda mer av han enn før, og han ble tjener hos kongen selv. Da ble de 2 brødrene hans enda mer sinna, og for å hevne seg, pønsket de ut nok en ond plan. De sa så til stallmesteren. Vet du hva broren vår har skrytet av nå, ha? Han har sagt det, at han kan skaffe kongen den gullharpen som trollet har. Og den gullharpen er faktisk sånn at alle blir glade når de hører på den, selv om de er aldri så sørgmodige og triste. Nei, sannelig min hatt, sa stallmesteren, og fortet seg til kongen og fortalte det til han. Ja, har du sagt det, så skal du jammen meg gjøre det. Men denne gangen, så synes jeg at du skal få prinsessen og halve riket som belønning, dersom du klarer å skaffe meg gullharpa. Men klarer du det ikke, så skal du miste livet. Sånn er det bare. Jeg har hverken tenkt eller sagt noe slikt, men det er vel ingen annen råd. Jeg får gjøre et forsøk. Men kjære konge, gi meg 6 dager som jeg kan la være å vaske meg på, og gi meg så en spiker, en bjørkekvist og en lysstubb, så skal jeg nok klare det. Kongen ga så Askeladden en spiker, en bjørkekvist og en lysstubb, og da 6 dager var gått, satte Askeladden seg i trau igjen og rodde over til den andre siden. Utenfor hulen begynte Askeladden å vifte med armene så mye han kunne. «Å, fysje meg! Her lukter det kristmasblod!» Nå grep trollet tak i Askeladden og tok han med inn i berget. «Hei, datter! Nå har jeg fått tak i han som har tatt sølvene mine og sengeteppet mitt med sølv og gullrutene på. Sett den i fangehullet!» Så skal vi slakte han og be familien komme på fest. Der i fangehullet sto Askeladden i 8 dager og fikk alt det beste av mat og drikke han bare kunne ønske seg. Altså denne. Ja. Altså kan du ete denne. Ja, sånn. Ja, nå blir han feit. Da de 8 dagene var rommet, sa trollet til datteren sin. Ja, du får gå ned og skjære han i lillefingeren, så vi kan se om han har blitt feit. Trolldattera gikk så ned i fangehullet. Gi meg lillefingeren din, sa hun. Men Askeladden stakk ut spikeren, og den skar hun i. Han er så hard som jern, sa trolldatteren da hun kom til faren sin igjen. Har ikke noe test til å bli spist ennå. Så fortsatte de å fôre Askeladden med alt han kunne spise. 8 dager senere gikk det like ens, bare at denne gangen satte Askeladden fram bjørkepinnen. Nå har den blitt litt bedre, sa hun da hun kom tilbake til faren sin. Men denne var den like hard som tre å tygge. Åtte dager etter dette sa trollet igjen til datteren sin at hun fikk gå ned og se om han var blitt feit. Gi meg lillefingeren din, sa trolldatteren til Askeladden i fangehullet. Denne gangen stakk Askeladden fram lysstubben. Nå har den blitt skikkelig feit, sa hun. Da stikker jeg bort og henter familien, imens får du slakte han og steike den ene halvparten og koke den andre halvparten. Da trollet var vel av gårde, tok trolldattera til å bryne på kniven sin. Skal du slakte meg med den kniven der? Ja, sa trolldatteren. Men den er da ikke skarp nok. La meg få slipe den, så blir det mye lettere for deg å ta liv av meg etterpå. Hun lot så Askeladden få kniven, slik at han kunne slipe den. La meg få prøve den på hårfletta di. Jeg tror nok den er ganske bra nå. Og det fikk han lov til. Men i det samme han fikk tak i hårfletta, bøyde han hodet bakover og skjærte av huet på hele trolldattera. Så kokte han halvparten og stekte den andre halvparten og satte det på bordet. Så tok han på seg klærne hennes og satte seg bort i kroken. Da trollet kom hjem med resten av familien, sa han til datteren sin, for han trodde det var henne som satt der. Det, nå må du få deg litt mat du også da. Nei,
Jeg er så lei meg. Jeg har ikke lyst på mat. Åh, ja, men da vet du hva du kan gjøre. Ta gullharpen du, og spill på den. Da blir du blid igjen, vet du. Ja, men hvor er æren henne? Det vet du vel. Det var jo du som brukte den sist. Den henger der over døra, sa trollet. Askeladden tok så ned harpa og latet som han skulle ut og spille på den. Men da han kom ut, fortet han seg, satte seg i trauet og roddas til så det fosset. Etter en stund syntes trollet det var rart at datteren var så lenge ute, og han gikk etter for å se hva som feilte henne. Da fikk han igjen øye på gutten som satt i trauet langt ute på vannet. Er det deg igjen? Du som har tatt de 7 sølvene mine? Ja, det stemmer det, sa Askeladden. Og så tok du teppet mitt med sølvruten og gullruten også, ikke sant? Det tok du. Det var du, ikke sant? Jo da, det stemmer det også. Men har ikke jeg spist deg opp da? Nei, det var datteren din du spiste opp. Da trollet hørte det, ble han så sint at han sprakk. Askeladden rodde så tilbake til slottet, og du kan tro han ble godt lekt. Kongen befalte til og med at alle eventyrene i landet skulle bruke han som helt. Så fikk Askeladden prinsessa og halve kongeriket, og det ble holdt bryllup som varte i 7 lange dager. Men brødrene sine var Askeladden grei mot, for han mente at de bare hadde villet hans beste med det de hadde sagt til stallmesteren. Og snipp, snapp, snute, så var dette eventyret ute. Mannen som skulle stelle hjemme. Det var en gang en mann som var så gretten og sur, og aldri syntes han at kjerringa gjorde nok i huset. En kveld han kom hjem, så kjefta han og smelte så det lyste om ham. Har du kåret og du ikke nå deg og taler deg til deg? Her er kåret du bør, jeg vil finne kåret du har bedre deg. Nei, men kjære ven, ikke vær så sur, da. I morgen så bytter vi arbeid. Så kan jeg jobbe på åkeren, og så kan du være hjemme. Ok? Og det var mannen fornøyd med. Tidlig om morgenen tok kjæringa ljåen på nakken og gikk i enga og skulle slå. Og mannen skulle begynne å stelle i huset. Først skulle han kjerne smør. Men da han hadde kjernet en stund, ble han tørst og gikk ned i kjelleren for å tappe øl. Nå! Hva var det? Den fulle grisen! Den fulle grisen! Plutselig kom han på at han gikk med øltappen i hånda. Men da han kom ned i kjelleren, så var øltønna tom. Så gikk han på melkebua igjen, og fant så mye fløte at han fikk kjernen full. Og så ga han seg til å kjerne, for smør, det ville han ha til middags. Da han hadde kjernet en stund, kom han på at kua sto inne ennå, og verken hadde fått mat eller drikke, enda det var langt på dag. Ja, så fin ku. Å, så fin! Å, kom her! Å, få i mat, vet du! Jeg kan få mat, du! Kom da! 1, 2, han syntes det var for langt å gå til hagen med den, så han fikk slippe den opp på taket, tenkte han. Nå var det snart middag, og smør hadde han ikke fått enda. Så tenkte han at han skulle koke graut, og hengte en gryte med vann på peisen. Da han hadde gjort det, kom han til å tenke på at kua kunne falle utfor taket og brekke beina eller nakken, så han gikk opp for å binde den. Hopp! Den ene enden av tauet bandt han rundt halsen på kua, og slapp det ned gjennom pipa. Og så bandt han den andre enden rundt låret sitt.
Men mens han holdt på med det, så falt kua ned fra taket og dro mannen opp gjennom pipa. Og der satt han fast, og kua hang utenfor veggen og svevet mellom himmel og jord og kunne hverken komme opp eller ned. Kona hadde ventet lenge på at mannen skulle komme og rope at nå var det middag. Men det varte rakk, og han kom ikke. Hva er han driver med nå, da? Nei, henger de der, du, da? Hjelp meg! Hallo! Og snipp, snapp, snute, så var jeg ikke rundt. Veldig morsomt. Det er ikke noe morsomt i hele tatt. Få meg ut herfra! Eventyret om bjørnen og reven. De vedder om flesk og humlebol. Om morgenen den andre dagen kom bjørnen gående over åkeren med et brett med godbiter. Mikkel satt høyt oppe på en stein ved enden av åkeren. God dag, bestefar! Hva er det for noe godt du har der, da? Flesk! Og jeg så! Jeg har jo også litt sånn munnegodt, da, ser du! Og? Hva da? Det største humlebolet jeg noensinne har finnet. Bjørnen begynte å brumme og sikle. Så godt syntes han det skulle være å få litt honning. Kanskje vi skal gjøre en byttehandel? Brum, brum. Å nei, det gjør jeg nok ikke. Men så gjorde de et veddemål, og ble enige om at de skulle nevne tre slags trær. Kunne reven si det fortere enn bjørnen, så skulle han få lov til å bite en gang av godbitene. Men hvis bjørnen kunne si det fortere, skulle han få lov til å suge en gang av humlebolet. Han skulle nok greie å suge i seg all honningen i ett drag, tenkte bjørnen. Ja, det er både godt og vel alt sammen, men det sier jeg. At vinner jeg, så får du holde frem fatet så jeg kan ta den biten jeg vil ha. Ja, brom, brom. Jeg får vel hjelpe deg hvis du ikke orker selv. Og så skulle de til å nevne opp navnet på tre forskjellige trær. Toll, furu, tyri, brom, brom. Ask, or, eik. Men trærne bjørnen nevnte var nok bare ett tre, for toll er ikke annet enn furu det heller. Så hadde reven vunnet, og han hoppet ned og jasset i seg en av godbitene. Bjørnen ble sinnet og tok tak i halen på reven og holdt han fast. Han hadde tatt den beste godbiten han hadde. Brum, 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 brum. Kan du se og holde han litt grann? Slapp meg litt da, så skal du få smake på den honningen jeg finner. Her, vet du, under dette løvblad er et høl inn i humlebolet som du kan suge ut deilig honning gjennom. Reven hadde lurt bjørnen til å stikke nesa borti et digert vepsebol, og dette er grunnen til at bjørnen er redd for veps den dag i dag. Og snipp, snapp, snute, så var eventyret ute. Hvorfor bjørnen er stubbrumpet? Bjørnen møtte en gang reven, som kom luskende med et knippe fisk han hadde stjålet. Halla! Halla! Oi, hvor har du fått all den fisken fra?
Nei, jeg var ute og fiska litt, vet du. Ja. Hvordan er det du gjør det, da? Det er skikkelig lett, ser du. Du bare går ut på isen, og så høgger du deg et høl, og så stikker du halen din nedi, vet du. Og så må du holde deg skikkelig lenge. Du må ikke bry deg om det svir litt grann. Det er bare når fisken biter, vet du. Ja, og jo lenger du holder den der, jo mer fisk får du. Og så plutselig så skal du bare dra halen opp, og så sitter fisken på. Ok? Ok, det skal jeg om meg prøve med en gang. Ha da! Ja, ha da! Bjørnen gjorde som reven hadde sagt, og holdt halen lenge, lenge nede i hullet, til den var frosset helt fast. Og plutselig så rykket han til, og halen røyk tvers av. Og nå går han der, stubbrumpet den dag i dag. Og snipp, snapp, snute, så var eventyret ute. Askeladden og skrinet med det rare i. Det var en gang en gutt som gikk på en vei. Da er vi direkte inne fra slottet, hvor vi skal prøve å finne hovedpersonen til dette eventyret som er blitt borte. Og jeg vil gjerne spørre deg, ridder, har du sett hovedpersonen? Nei, det har jeg ikke. Som dere akkurat så, visste ikke ridderen hvor hovedpersonen var. Da spør vi deg, stallmester, vet du hvor hovedpersonen er? Nei, dessverre, jeg vet ikke hvor han er. Igjen så dere at stallmesteren visste faktisk ikke hvor hovedpersonen var. Hva med deg, kokkedame, vet du noen ting? Nei, har ikke peiling. Dette virker nesten helt håpløst, men nå skal vi spørre kongen. Hei, deres majestet, vet de hvor hovedpersonen er blitt av? Det vet jeg ikke. Nå holder jeg nesten på å bli gal. Hva kan skje med eventyret hvis ikke hovedpersonen dukker opp? Vår siste sjanse, prinsesse. Har du sett hovedpersonen? Ja, det har jeg faktisk. Nå blir jeg lett. Han er langt, langt der borte. Hvor da? Her borte? Nei, ikke der borte. Langt borte i fjellveggen, i den sikksakkveien der borte. Fantastisk, tusen takk. Jo, vær så god. Det var en gang en gutt som gikk på en vei. Da han hadde gått et stykke, og enda litt til. Og enda litt til. Og enda litt til. Så fant han et skrin. Det må være noe riktig rart i det skrinet, sa han til seg selv. Men hvordan han snudde og vendte på det, og hvor mye han ristet på det, og hvor mye han trampet på det, og hvor mye han drev og slet i det, klarte han ikke å få opp skrinet. Det må være noe veldig rart inni her, tenkte han. Men da han hadde gått et stykke til, og enda et stykke til, og enda litt lenger til, så fant han en liten nøkkel. Nå hadde han gått så langt at han ble trett og satte seg ned, og han tenkte det skulle være moro om nøkkelen han hadde funnet passet til skrinet han hadde funnet før, for et lite nøkkelhull var det på skrinet. Så tok han den lille nøkkelen og blåste litt inn i nøkkelpipen. Så blåste han inn i nøkkelhullet. Og så satte han nøkkelen inn i nøkkelhullet. Og vre rundt. Da han tok i lokket, var skrinet jammen meg åpent. Men kan du gjette hva som var i skrinet?
Da er vi direkte inne fra slottet her igjen, og nå skal det bli spennende å høre hva slottspersonalet med sine overordnede tror var i skrinet. Ja, ridder, hva tror du var i skrinet? Ja, kanskje en skatt eller noe? Jeg vet ikke. Det var feil. Hva med deg, stallmester? Kan du gjette hva som var i skrinet? Nei, jeg har ikke peiling. Nei vel. Hva med deg, kokkedame? Vet du hva som var i skrinet? Nei, kanskje noe potetgull eller noe? Nei, det var ikke potetgull. Hva med deg, du glade hoppende konge? Hva tror du var i skrinet, deres majones? Unnskyld, deres majestet. I skrinet? Nei. Kanskje det var noe... marsipangris? Kanskje marsipangris? Ja, sikkert en marsipangris. Ingen marsipangris, ingen premie til deg, deres majones. Majestet. Men du da, prinsesse, vet du hva som var i skrinet? Nei, jeg tror ikke jeg skal svare på det spørsmålet. Ingen kommentar. Ok, da setter vi over til Askeladden igjen. Askeladden ble helt forskrekket, for i skrinet var det nemlig en kalverumpe. Og hadde kalverumpa vært lengre, hadde eventyret vært lengre også. Og snipp, snapp, snute, så er dette eventyret ute. Bukkene bruser på mackeren. Det var en gang tre bukker som skulle på mackeren og gjøre seg fete. Og alle tre så hette de Bukken Bruse. På veien til mackeren var det en bro over en foss som de skulle over. Og under den broa bodde det en prinsesse som var så fæl til å prompe. Først kom den minste Bukken Bruse og skulle over brua. Hvem er de som driver og tripper på brua mi da? Oh, den minste Bukken Bruse. Jeg skal på mackeren og spise pomfri og Little Mac og milkshake og cheeseburger og kose på hansje. Nå kommer jeg og prompe på deg altså. Oh, nei, ikke prompe på meg. Jeg er så liten. Vent litt da, så kommer den mellomste Bukken Bruse. Han er mye større, vet du. Han kan du prompe på. Ok da, så gå da. Hvem er det som driver og tripper og trapper der oppe hele tiden? Ja, det er den mellomste Bukken Bruse. Jeg skal på mackeren og spise pomfri og Little Mac og milkshake og... Nå kommer jeg og prompe på deg! Nei, ikke prompe på meg, ja! Kan du ikke vente litt så kommer store Bukken Bruse? Han kan du prompe på, vet du. Han er kjempestor. Ok, så gå da! Hvem er det som driver og tripper og trapper hele tiden på brua? Jeg blir så lei av det, altså. Det er den store Bukken Bruse. Nå kommer jeg og promper på deg, altså. Ja, bare kom du! Jeg har to spjut. Dem skal jeg stange rumpa di med. Og jeg har to kampestein. Med dem skal jeg sparke deg til månen. Ja, nå kommer jeg, altså. Hoja! Hoja! Så gikk de tre Bukkene Bruse til mackeren og spiste pomfri og Little Mac og milkshake og cheeseburger og alskens godsaker. Og de ble så fete at de klarte ikke å gå hjem igjen. De måtte rulle nedover alle bakkene. Og snipp, snapp, snute, så er eventyret ute. Hva?